Hei, jeg heter Anne Lene, og har du noen gang hørt «Å, jeg kan ikke bare spise salat til middag, da blir jeg jo ikke mett». Da har du spist feil salat. Den salaten jeg skal vise dere i dag, det en grillet halloumi-salat med herlig dijon-sennepdressing, krydret quinoa og masse andre godt. Så bare med meg, så skal jeg vise dere hvordan dere lager den. Når vi skal grille, så det viktig å ha en god og varm grill. Og i dag bruker jeg denne Weber Pulse-grillen her, som hele elektrisk, men den kommer faktisk opp i over 300 grader. Så her det ingenting som ikke kan grilles. Jeg har satt den på 200 grader, og her kan vi også se på utsiden hvor mange grader den så nå vet jeg at den perfekt. Da grillen satt til varming, og jeg skal lage den herlige dressingen som vi skal ha over salaten etterpå. Oppi her så har jeg litt olje, dijonsennep, lønnesirup, salt og pepper, og så skal jeg rive et hvitløksfett oppi. Alle detaljene finner du selvfølgelig på annelene.no og weber.com. Sånn. Da setter jeg på et lokk, tett lokk her, og så rister vi bare. Sånn. Ferdig. Da kan vi sette den til side, og så gjør vi ferdig resten av salaten. I tillegg til å grille halloumi, så hadde jeg tenkt at vi også skulle grille noen herlige asparges. Og asparges så pleier man jo kutte av sånn ca. 2-3 cm nederst. Kan også bare gjøre egentlig sånn, så knekker den helt naturlig. Så skal vi vende i litt olje og salt og pepper. Så da gjør jeg egentlig bare enkelt sånn her. Så tar vi på litt grann olje. Sånn, litt grann salt og pepper. Så det bare å bruke hendene. En annen ting som veldig godt på grillen faktisk vannmelon. Så nå skal jeg skjære opp dette i ca. 2 cm skiver. Her kan man velge å ta så mye som man selv ønsker, men jeg tar sånn ca. 500 gram melon totalt. Så tar jeg og skjærer noen små sånne striper på en måte i vannmelonen. Og det litt for at den skal bli lettere å skjære opp etterpå, så får vi litt interessante former. Ikke så farlig at de ikke så veldig like. Der, og da det halloumien sin tur. Halloumi en veldig fast ost, og det gjør at den veldig fint å grille, for den vil ikke bare smelte sammen på grillen hvis det har riktig temperatur. Jeg skjærer skiver på ca. 1 cm, og den type størrelsen her, da blir det lett å snu på grillen også. Noen ganger så får du sånne sprekker som det her, det gjør ingenting. Da det bare å dele den fra hverandre, og så griller vi den likevel. Da vi klare til å grille de. Grillen på 215 grader, helt perfekt temperatur, så nå kan vi egentlig bare starte. Og som vi hører, selv grønnsaker kan frese på grillen. Dette her kommer til å bli kjempegodt. Da det gått 3 minutter, og så skal vi se om vi har fått et deilig rillemønster på aluminium, eller om man trenger litt til. Skal vi se? Her vet du, grillrillene på plass. Da det gått ca. 3 minutter til, og halloumien bør være ganske ferdig. Se her da. Nydelig flotte grillstriper. Og da kan vi legge osten til side. Se på den deilige osten. Så denne salaten skal jeg også ha en mango, og da det veldig mange som spør hvordan det egentlig skal skjære opp dem. Og da har jeg noen triks. Så vi skjærer ved siden av stenen, altså sånne kjaker cirka 1/3 inn på mangoen, sånn. Og da får vi en fin skive av mango her. Da tar vi mangoen, legger den på en fjøl, og så bruker vi en liten snittkniv,
så lager vi rett og slett et rutemønster nesten gjennom mangoen, men ikke helt gjennom skallet på undersiden. Sånn, og da har vi fine riller her. Så bruker vi bare rett og slett en skje. Skjærer med skjeen ned i kjøttet sånn. Og se her, så kommer det fine biter av mango ut, uten skall og noen ting. Da skal vi sette sammen denne herlige salaten, og da er jeg veldig glad i å bruke et stort fat. For det er så mye koseligere å ta salat, så man kan ta litt av alt i hver eneste bit. Så jeg begynner med litt frisk spinat i bunn. Oppå spinaten så skal jeg ha litt quinoa som jeg har kokt i buljong. Da har jeg tatt 2 dl quinoa, 4 dl vann og så 1 buljongterning. Quinoa er jo utrolig næringsrikt og mettende. Veldig mye proteiner, så dette her metter godt for absolutt alle rundt bordet. Etter det så liker jeg å toppe med litt mango. Det er jo mine barns absolutte favoritt også. Her er det bare å bruke fingrene. Lenge du har vasket de, går det helt fint. Så er jeg veldig glad i avokado, så det har jeg. Da har jeg faktisk kuttet opp den på samme måte som jeg gjorde med mangoen. Så man får ut sånne fine små biter, bare med skjeen. I tillegg så har jeg faktisk litt honningmelon i dag. Det vil jeg gjerne ha på. Her er det igjen. Ta det du har og det du har funnet på butikken. Men jo flere forskjellige farger, jo mer fristende blir det jo. Så over til våre grillede, herlige vannmeloner. Vi har aspargisen vår. Se her, det ryker ennå. Herlig, myk halloumi som har en deilig, deilig konsistens. Sånn, de kan vi bare fordele litt sånn utover sånn. Jeg er også veldig glad i spirer, så det har jeg også på. Dette er en blanding av brokkolispirer og alfalfaspirer. På alle mine salater så har jeg alltid granateple også. Det er altså en så fantastisk frukt som gir en herlig, herlig knas og ikke minst litt deilig syrlighet i retten. Sånn. Før vi tar på dressingen da, så pynter vi også gjerne med litt frisk mynte, hvis du har det stående. Den er veldig fin å ha ute, fordi den overlever de fleste sommerkvelder. Da er salaten ferdig, men vi må ikke glemme vår herlige dressing som vi lagde i stad. Her står den. Gi den et ekstra rist. Dijon-sennep. Ok, da er det bare å helle over. Sånn. Deilig, deilig dressing fordelt overalt. Der har vi den, en herlig grillet halloumi-salat som er proppfull av god smak, farger og er et fullverdig måltid. Så nå er det bare å smake. Og den dressingen, dette er grillmat å bli glad av.